I tre magiske år var jeg sammen med den fantastiske damen som ble kjæresten min. Hun var veldig snill, alltid klar til å hjelpe, og hun fikk dagene mine til å bli lysere. Historien vår var som et eventyr fylt med kjærlighet, vennskap og samarbeid. Selv i utfordrende situasjoner sto vi sammen, og jeg var glad for å være der for henne når hun trengte støtte. Hun kommer ikke fra Norge, så i begynnelsen hjalp jeg henne med språket og utdanningen. Det var vanskelig for henne å finne jobb også, så jeg støttet henne og var der for å hjelpe. Vi jobbet sammen for å gjøre livet hennes litt lettere, og jeg så hvor mye hun jobbet hardt for å tilpasse seg et nytt sted. Hun var flink til å gjøre meg glad, selv når ting var litt vanskelige. Hun lærte meg viktigheten av å være positiv og håpefull, og vi bygde mange flotte minner sammen. Vi hadde både fine og tøffe øyeblikk, men uansett hva som skjedde, var hun alltid der for meg. Men så var det en kveld, det var kaldt, og jeg skjønte at det var på tide å være ærlig. Jeg hadde aldri følt meg klar til å gifte meg, ikke fordi jeg ikke elsket henne, men på grunn av penger. Jeg jobbet hardt som lærer, men det meste av pengene mine gikk til å hjelpe moren min i hjemlandet. Hun hadde ingen inntekt, og jeg måtte støtte henne. Selv om jeg prøvde å jobbe ekstra, var det aldri nok. Å spare penger til bryllup var vanskelig. Jeg fortalte kjæresten min om problemene mine, og hun forsto. Men etter hvert ble ventingen for mye for henne. En dag sa hun at hun ikke kunne vente lenger. Det var en annen mann som var klar til å gi henne det jeg ikke kunne. Hun sto foran meg, med tårer i øynene, og spurte meg plutselig om å velge mellom henne og moren min. Jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. Til slutt, med en tung følelse i hjertet, valgte jeg å fortsette å hjelpe moren min. Det var ikke bare farvel til kjæresten, men også farvel til drømmen om et liv sammen. Selv om kjærligheten var sterk, måtte jeg ta en vanskelig beslutning. Jeg håpet at hun ville finne lykken med noen andre. Livet gikk videre, men det var ikke uten sorg og spørsmål om hva som kunne ha skjedd.